Jeg stiller deg et spørsmål. Oppfølging på instruksen. Du hørte hva jeg sa, så er jeg ferdig med det. Nei, men du sier at du aldri vil nekte å svare på et spørsmål, hvis du får spørsmål. Ja, du har fått svaret, det ligger der, sa jeg for talerstolen. Ja, men jeg har registrert hva du sier. Ja, så sier du at du har snakket med noen redere, sier du. Nei, før du har tatt beslutningen om instruksen. Nei, det har jeg ikke sagt. Hva redere har du snakket med da? Det har jeg ikke sagt. Du sa det på talerstolen nå. Ja, fra redere. Ja. Under behandlingen. Ja, fra redere. Ja. Og fiskere. Ja. Ja, men Norges Fiskarlag ber deg jo om å endre den. Ja, riktig. Og det, Norges Fiskarlag må jo være mer representativ for redere, nei, for fiskere enn noen redere. Nå har jeg tatt en beslutning, og så får du bare gjøre akkurat hva du vil i forhold til det. Men jeg har tatt beslutning med bakgrunn i at denne instruksen er bra for forenkling. Det sikrer den minste flåten. Den skaffer til ved det fleksibilitet, og det derfor er besluttet at instruksen videreføres. Fiskarlaget er redd for at dette vil gjøre noe med differensiering av flåten. Altså jeg registrerer at det er bekymringer, og når jeg ser at instruksen videreføres, så skal jeg følge det med argusøyene i forhold til at det får de konsekvensene som de bekymringene har fått inn. Mm. Ja. Fiskeridirektoratet har også bedt om at du ser på dette her med nybygg og leie av mindre, større fartøy til mindre fartøy. Den har ikke jeg fått, så den vil jeg ikke uttale meg om nå. Den må jeg ha og så få på mitt bord for at jeg gjør noen vurderinger i forhold til det. Mm. Ja. I forhold til sjømatmeldingen, hva er din oppfølging av denne nå? Det er bare å følge opp de vedtak som Stortinget har gjort. Føler du at sjømatmeldingen binder deg på hendene og føtter? Det ble jo sagt derifra sperre at... Alle vedtak som Stortinget gjør og ber regjeringen følge opp er bindende. Ja. Det vet du også som journalist. Men blir du bundet på hendene og føtter av denne sjømatmeldingen til å ikke utøve den politikken du gjerne ønsker? På hvilke områder da? Nei, altså dere ønsker å få gjort en endring i... i aktivitetskravet, og var veldig klare på det. Jo, men kjære, jeg skal ta det en gang til. Stortinget har vedtatt å sette ned en kommisjon som skal se på alle pliktene samtidig. Det har du fått med. Mm. Ok? Da ville det vært helt feil av meg å gjøre konklusjoner da. Når Stortinget ønsker en kommisjon, og så har Stortinget sagt at jeg skal legge frem en innstilling til Stortinget før året omme. Og da ønsker du at jeg nå da skal slå fast hva som blir resultatet av denne kommisjonen. Nei, det skjønner du meget godt. Det er ikke sånn det fungerer. Men Inger Marie Sperre sier at det ikke kommer noe ut av sjømatmeldingen. Dere er uenige med Sperre, og det skal jeg så uttrykk for. Mm. Ja. Det er gjort masse vedtak her som er meget bra. Og så er det sånn at Stortinget har utsatt beslutninger i forhold til de tre pliktene. Mm. Det er ikke vanskelig, vet du. Så du er fornøyd med det? Det er ikke så vanskelig, selv om en journalist. Mm. Sånn, så du er fornøyd med behandlingen i Stortinget? Det sa jeg klart og tydelig. Skal jeg gjenta det mange ganger? Ja. Nei, men du kan si det på, til oss. Men hvor mange ganger skal det gjentas overfor journalistene i Fiskeribladet, for at de forstår det? Jeg mener at det er gjort mange kloke valg her, men jeg er like utålmodig som næringen. Og så har Stortinget da gjort noen utsettelser i stedet for å handle nå. Så skal jeg gjøre den jobben som Stortinget har bedt meg om gjennom denne innstillingen. Mm. Det er ikke vanskelig. Nei. Takk for intervjuet. De gjør det så vanskelig. Takk for intervjuet. Vær så god. Men du, det vi skriver om Tøllefsen, ditt forhold til han, hva vil du si da? Det tror jeg ganske kom tydelig fram ifra mitt innlegg fra talerstolen. Så det var ikke tema på Gran Canaria i hele tatt? Hva jeg snakker om på Gran Canaria, hva har Fiskeribladet med det vi da? Jeg har ikke møtt Tøllefsen før Gran Canaria, jeg har ikke møtt Tøllefsen etter Gran Canaria. Når jeg reiste til Gran Canaria så visste jeg ikke hva fiskefartøyinndeling var engang. Hva mer ønsker de? Dere her er, altså det er så latterlig det de gjør her at de aner det ikke. Så enkelt er det. Men jeg ler bare av det. Det er så latterlig. Det er så elendig journalistikk at det nærmest burde ha gått inn i komibøkene, vet du. Ikke sant? Det burde ha gått inn på Journalisthøgskolen som et eksempel på elendig journalistikk. Så vi er helt ute å kjøre her med nå? Totalt ute å kjøre. Det er altså et angrep på journalistikken. Det er altså et så latterlig oppslag at jeg finner ikke ord for det. Derfor så ler jeg bare av det.
Ok. Og så, ja, la oss si det. Kan Fiskeribladet definere kompis til meg? Kan Fiskeribladet definere nabo til meg? Kan Fiskeribladet definere sosial omgang til meg? Ja, altså, vi skriver at han en venn. Du besøkte han på Kanarien. Vi skriver at han naboen min, faktisk. Ja, på Senja. Ja. Ja, og det er 6,7 kilometer mellom de to husene. Men det stemmer at du besøkte han på, i familiens du, hus vet du, på Kanarien. I løpet av 3 måneder som fiskeriminister, så har jeg ikke tall på hvor mange jeg har besøkt. Nei. Her er ikke. Var det den første saken du snur på når du kommer hjem? Ja? Nei, det er det aldri sikkert. Ja, en av de første jeg snudde på det var fiske av krabbe, kongekrabbe. Okay. Det er akkurat like latterlig uansett det som det Fiskeribladet slår opp i dag. Okay. Men jeg greier ikke å ta det innover meg en gang, eller så latterlig er det. Greit, takk skal du ha.